Hvem er Kristelig Folkeparti for? Kristelig Folkeparti er for alle som vil stemme på den gode politikken vår. Jeg anbefaler alle å se på programmet og hva KrF står for. Og stemme til det, ikke etter gammel vane. Nå er vi i turistfylket og solkysten der. Ja. Hvordan finnes det for eksempel Kristelig Folkeparti på turisme? Nei, vi er positive til turisme. Under alle som gjerne vil ut av byen og ut på landet og oppleve ting. Og vi har et fantastisk flott område. Ikke minst her på Nisse. Sånn. Men det må jo legges til rette på en god måte, sånn at ikke det går ut over de som allerede bor her. Det er viktig. Hvem vil du ha som ordfører, eller hvem vil KrF ha som ordfører i Larvik? Altså, vi burde jo si KrF da. Og da vet du hvem som står først på lista. Og ellers så må vi se når valget er, når vi ser hva velgerne har sagt. Vi må det. Jeg vil ikke favorisere noen nå. Du vil ikke utelukke noen, og du vil ikke favorisere noen, er det du sier? Nei, ja. Så du, om det er rødt, grønt, eller om det blir... Altså, jeg... Må nok innrømme, jo, det må jeg innrømme. Jeg sier ikke at vi ikke kan samarbeide med alle, men jeg håper ikke en ordfører fra Rødt. Såpass må jeg få lov å si. Ja. Jeg vil helst ha en litt mer i sentrum, jeg vet du. Ja. Inne i byen vår, Laila, eller inne i en av dem, og i staden byen. Ja. Nå snakker vi om Larvik. Snakker vi Larvik. Ja. Hva vil KrF gjøre der? Har du noen planer? Skal sentrum være på sanden, eller på brygga, eller på torvet, eller Nordbyen? Nei. Ta alt du sier nei. Okay. Det som har kommet for i Larvik, det er at sentrum er omkring torvet. Ja. KrF har jo stemt for mer på Nordbyen enn noen andre har gjort. For det vi har hele tiden sett, jeg i hvert fall har hele tiden sett, at vi må tenke litt større. Men nå ser vi jo at det er de som har kjempet hardt for torvet, nå er jo de plutselig alt ned på sanden. Sånn at for meg så er ikke sanden sentrum, men det er klart jeg ser jo det med at Larvik ligger flott ved fjorden, at vi må benytte det flotte området ved fjorden også. Men vi skal ikke flytte sentrum ned på Storgata, det er ikke KrFs visjon i hvert fall. Det er det ikke. Men at vi kan utvide sånn at vi ser en større sammenheng, og nå skal det jo bygges et grannkvartal, og jeg håper inderlig at det blir bra, så det blir en forbindelse, sånn at vi føler at det er enig. Kan vi snakke litt om børst, Leila? Alkoholpolitikken? Det kan vi snakke om. Hva mener dere i Larvik om det? Larvik-KrF? Larvik-KrF? Vi mener at vi bør forebygge mye mer når det gjelder alkoholpolitikken. Jeg har tenkt og ser for meg alle de skjebnene som kunne hatt et godt liv, som livet har blitt ødelagt på grunn av alkohol. Og jeg ser i Larvik om at det har bedret seg etter at vi fikk stengt en time før. Og samarbeid med politiet som ser hva som foregår i gatene. Så KrF er en fremste talsmann. Jeg skal ikke nekte folk å drikke, for vi lever i et fritt land, og folk har jo rett til å ødelegge livet sitt, både for seg og barna egentlig, hvis de vil. Men det er ikke det som er poenget. Men vi kan ikke la profitt styre alkoholpolitikken når vi ser hvor mange skader den gjør. Stenge før, så blir mye av det, i hvert fall en god del av det, unngås. Er du for at alkoholpolitikken, lukketidene og stengetidene blir styrt sentralt? Ja, for da blir det rettferdig for alle byene, for ellers vil de si som så, ja, men da reiser de til den andre byen. Men da har de ikke det å skylde på. Det vil være et veldig stort pluss. Også de da selvfølgelig reduserer, sånn at ikke det blir skjengt så langt. Og det er god politikk KrF-fører. Ønsker du et godt valg, ja. Ja, det håper jeg inderlig. Vi trenger mange stemmer på grunnlandet. For her er det mange mennesker med veldig godt og sunt fokus. Stem på KrF. Takk skal du ha.